aan de Russische taal. Met de leiding, ik zei haar alleen. Ja, natuurlijk, ik hoop haar. Ik ons geneem. Daar ben ik geen jaar. Daar ben ik Nej, men god dagen. God dagen. God dag, god dag. Kan det gå det här? Nej, kan ni komma in? Ja, du skjønner du, Arnus. Jag har fått någon... Jag har lite rykte om att du driver hembränt. Hembränt? Ja. Ja, så nu undervisligt. Ska du undervisa hembränt? Ja, de måste ju lära sig. Så pass, ja. Men jag tror du visste att det var olovligt att driva hembränt. Ja, men det är inte för lärare, men allt det. Du, Kim Jesus heter jag. Nej, det är nog sönn min. Ja, god dag, det är landsman på besök. And like a man that you knew on the corner, seen come up and fuck up the owner, seen throw up Westside California, nigga I'm hot. And I love you guys, but do you honor? Do you think that I have a consequence? Be there? Yeah. I can't do anything with you. But then slap you now. Yeah, what do you think, though? Nah. Ta 50-50. Det är nog mas. Nu är du. Nu blir du lagt i järn. Det går inte 50-50, förstår du det? Du tar 40-50. Nej, dämna Röske, nu ska du ha en kraft. För nu går du 10 år i fängsel. Samma som sönder, jag går på barnhem i 10 år. Ja, du har på tide å slippe ut den siste fangen. De sier seg at han er best lille for deg. Gjør klart! Gjør klart! Da var det deg, Johanum. Ut med deg. Du løsner at han er 10 år. Legg hendene bakom ryggen. Vi ser, då var det en koffert och bilnummer. Så hoppas jag annorlunda att det inte är någon hemlighetsproduktion när du släpper ut dem. Petter hemma. Ja, det er jo farlig på besøk. Hva er du? Sitter med nebben din da? Jeg har ikke noe annet, jeg. Du skal hjem. Hjem, nei. Jeg har ikke noe å gjøre hjemme. Jo, du skal hjem, du, Petter. Faren din har fått foreldreretten tilbake. Det var altså i svarte. Kom hit, Arnus, så skal vi gjøre noe papirarbeid. Nå skal vi gjøre ferdig foreldrerettene, så er vi ferdige. Jeg skal bare klare av litt først, for jeg har noe ingen helvete til valgfer inne. Du skjønner, dette er ikke mitt kontor. Så det er ikke jeg som står for vasking. Ok. Da var det vel han Petter Heimek som var sønnen. Kan du bekrefte det? Skriv namnet ditt der. Da
det ser bra ut. Och så här har vi några informationspapirer om vad som kan ske hvis du går ett till straffebrud igen. Är du klar över saken? Ja, men då är sönd din. Tack för businessen. Ja, du tror det du är jävla tungt av mig, ja. Jag tog tillbaka fram. Jag gjorde det! Åh, fy fan, Gud! Åh, Gud. Jag är inte trött. Jag lagar. Ja, hva vi skal nå da, pappa? Nei, vis deg hvor det er hendig. Ja, endelig. Endelig litt sånn god tid. Som farsømtid. For vi tjener penger på godsaken. Har du nøklen? Nei, jeg tror jeg er åpen. Hva er det her da? Brennvin. Ja, det blir litt godt. Og så hjelp meg å få det her på plass! Ja, men... Ta fyr! Pappa da! Har ikke lyst. Jeg har vist ut min fyr, så skal jeg skru. Og så det her noe. Hva er noe forsiktig? Her er sassen. Ja. Her kommer dampen. Jaha. Her kommer brennvin. Og da kan vi... Og så direkte ut er full. Åh, det er den. Men vi må jo gjemme det her. Neida. Du vet jo aldri når til lesmann kommer. Da gjemmer du det som tar. Hallo. Så pappa. Er det her brennvin? Nei, ikke i svarte helvete er det jeg ser her for noe, hæ? Ja, bare litt destillering av saltvann. Det var faen ikke det, tenk på at det gikk fremme her for helvete. Har du ikke hørt det de har sagt på brannvesenet? Nei. Nei, det er jo fareforbud. Ja, men hvis du bare blir litt drusende, blir drusa. Du holder kjeften! Au, pappa! Sikker sant, vi går så lyst til min dag. Innskyld, jeg tror jeg. Men hva du sa nå nettopp, hæ? Du bare... Legg deg ned! Du er jo morsa! Og hør ikke lærstå! Legg deg ned! Ja? Nå skal dere... Kan du bare ta og holde kjeft?
Her er det jeg som prater, ikke du! Ja, mitt hus! Skal du la av? Skal du kjøpe en ny bilfette? Du kommer til å se ut som han der nå i fengsel! Å, det jo plastik! Reis deg opp! Reis deg opp, sa jeg! Du er ikke rimpest, du kan snu opp baklæs! Nå går du ut til politibilen her. Og du! Snu deg! Du kommer aldri ut av fengselet her. Dette er det verste jeg vet. Ut med deg! Slapp oss ut! Jeg har endelig gått å få vekk det jeg forbannede jævla det, så jeg har slett meg i flere år. Men hva skal jeg gjøre med alt det hemmelighetene? Jeg tror pina rekskjæringen er borte, så jeg tar med meg det hjemme og så koser jeg meg. God helg! Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out then fill the hole. Tear me apart.